Ja, så också jag att vi vet nu för att hitta ta några evner ur som har vitcher och fyra grönbrev. Och detta verer i alla fall min känsla så lite. Vi kanske bara lycka nämna vi några ting. Men grunden till att jag har valt det här till tror jag att det fyra mer som att det är så viselig att det går års, går visdomar. Hvordan som innan i økene at fylgja vi tog, så la jeg til okkon til en tjeneste for Herren som han kan være dørmetter i jøknen. Og i kapittel 8 og i begynnelsen av kapittel 2 her legger jeg merke til dette at han setter tvær visdomar opp mot hver ør. Han tåsar om wisdom heimsens og så wisdom Guds. Og hvordan i heimeren ikke skiler god eller wisdom Guds, men vanvir til. Og han sier noe avhåvers som ser ut for meg til å være fullkomlig tøyerlest. Til han vittjer etter her. Og ta over fra vers 20 i kapittel 8 og vi er. Og han ser dette opp, akkurat som vi kan si den her trobeløyken som og en veriløyke i det, og så det var ta. Hvor han sier at i vers 21, tog vi til at heimeren ved visdom og søgnen kjente ikke god og visdom i hans herre. Så som heter det. Lykke etter gode, ved dorskapet pratikner er frelsa teg som tryggva. Så kommer dette som jeg altså avhåverst og som tog jeg lest. Jøtar krever jo tekjen og grikkar søkja visdom. Kjenner at det er at jeg leser skriftene og også om hva jøtene bor etter som jøtar, altså ikke messianske jøtar og så gjøre. Og hvordan er det vi grikkene, eller vi kan si at øtlen ikke jøtene. Så øtlen hin heimene, ja, men heimeren han søker jo visdom. Men så kommer dette, men vi prætikar Kristus krossfestan, jøten avstøyt, høytning og dorskap. Dette er støvan. Dette er støvan, og så løsner det. Og så viser han dømen også at alt de som kattla og takker møter hånden, takker en pastor av bøtten Guds og av visdom Guds. Og han setter det oppe møter her sånn at hvert er vire og i okkar ei. Og han vil rundt dette er vi at vers 22 når det som var heimen og dorskaper det vil si byttes litt eller for nekka som heimen ikke virsmeter, ganske vannvirer utvalgte godser for å gjøre hinner vis og til skammar og det som var heimen og vakt utvalgte godser for å gjøre hitt sterska til skammar. Det som heimen hei lyti at høye hitt vannvirta, det som ikke var utvalgte godser for å gjøre til ikke sted som vær nekka, så ikke hold skal rausa seg for god vi gjør norron, til ikke er rausa mer av, eller ikke kan rausa seg for god, til alt han som virkar hettar. Men vi skal ikke hettar at til skilja hva vi er støtt at heimeren, han ser så løsnare på etter her, men god ser halt arvese på det. Det som heimeren vrekar til god utvalsar. Det som heimen noen visdommer, og jeg vil nekva sia, det er ikke visdommer for god. Det er at tar sånne visdommer ikke vilja kjennes for god. Så vi hauma og så skilja av sånn her, at dette hever halt hvis vi en avbjøving øysene. Så han minner der også, gå tid, at evangelia, jeg kom til tikkara, jeg kom ikke for at ivet hele tikkon, eller ankersvekna, få at tikkon iver i min parst, eller i parst ved god. Så hei det være mot avrik, og hvordan har lengt det båret? Nei. Så sier han i kapittel 2, at ta jeg kom til tikkara brøver, kom ikke som mostare og i tale eller visdom og ta kunngjøre tikkun
vittnesbörd Guds. Så jag sätter mig för att inte vita mittel tickare utan Jesus Kristus och han krossfästa. Och i världsja tikkon, og i veikleika, og miklar bivan, og så kan jeg så kommer årsøkken her, vers 4, tala min, og prætka min var ikke vi ivetalande visdomsåren, men prekva av anda og kraft. 4 er at tryggtikkere skulle ikke være grunta av menneska visdomme, men av kraftgods. Så har vi ho at nevna et annet som kommer så vel inn i hettar. Vi tar også om til dømes kapittel 6 og han tåsar om hettar her den omoralen som ei kjenner heimen, særlig Korint og tyverre øysen i det. Så her har vi så konsertøkna spørningen, men hva så og hvordan i kapittel 3 her nevner han øysen vittar om hettar at jeg vil parste vi og i møte og så gjør. Men så i kapittel 3 fra vers 20, og det som jeg vil lese til versen her, og han nevner dette øyne i 17. Korintbrevet, og jeg får lese bare 8 vers herfra. Men 4. Korintbrevet 3 og vers 20, etter tog nøye gods og mer i given, har vi som viser bytjemåstare lagt grunnene. Og annar bytjer av henne, men øyne kvar suttje til hvordan han bytjer av henne. Æra grunt kan nå ønsken leggen henne, og lagt til Jesus Kristus. Men om nekar av hesa grunt bytjer vi godle silvere, dyren støynon, treje, høtje og holme, så skal komme a suttjast hvordan versk ønske kvars Dævren skal vise til, tog han vil oppenbæra over i elde, og hvordan versk ønske kvars skal eldren røyna. Ved verskje, og ein høver bygd av grunnene standande, skal han få løn. Men ved versk ønske kvars brent opp, skal han missa henne, sjálvur skal han tåra frelstor, men som tjøk noen eld. Og vi kan tenke at vi vet at det ikke er tid er tempelgods, og at andre gods bor i tikk. Og i 17. brevnen, kapittel 5, er dette øyne verset som hever vi til samme agera. Vi kan lese til øyne verset bort i ordet 17. Korintbrev 5, og vers 20. Vi skulle jo ødel åpenberast for domstål Kristus her, for at øyn og hver kan få atter til som gjørst ved likam. Etter tog som han har gjørst, vil det godt etla ilt. Dette tilfære som han tåsar om bytja vi, ikke til vildarlige valgt. Vi skilja hettar at han tåsar om røyna nekka vi elde. Og vi vet at det er ikke alt som brenner, og det er imisk hvordan det brenner. Godt silver og dyre støyner til nekka som tåler elden. Man kan si tre, hodj og holmor, det er bare møsatt. Jeg minnes det hvor så spennende det var da vi var smadrønner, og så anker til lukkast av fætra holme, og jeg minnes da at som i hus, det var å bjolva eller isolera i holme, og det var jo en videre det, en alvarslig brandfetla. Men det som var ståttligvis i holmen, det er at det fest i øyan, det var nästan som bensin, det var akkurat som eldren, han åt han, det vaks så knapplig, torst og la upp torska, og det brände så väl. Og långt det tar så läser jag skrifterna så huxar jag om det här och man kom fram vid sån här om sig evnen. Och jag kan huxa med att Lise heter brotbors ur bøkene som säkert så skriva som öde krafter komma till heims. Och heter teacher Petterbors urtoi. Men jag har alltid det här visar hur Paulus vill dreja och hur Andregos vill löja och kon in till hva det att ha samfella vi Herren. Så han nevner til at vi kunne bytja vi, og som domstall Kristus her, som vi suttja, heter ikke vi okkara frelse å gjøre. Det stender her i 4. Korintbrev kapittel 3, og jeg vet ikke hvordan jeg kjenner etter at han skal ha frelst, men som gjør eld, er jo oppvaksen vi har sånn her åretasjen, eller som matan han sier det på, at det er som gjør eld og så videre. Og tøytningen heter at vi kan säga om vi ska myndena att ankor rymmer ur husen till äldre röj
Han bjargaver, men han får ikke visse. Så det er ikke en spurning om støvene til svalene, som tror at Herren Jesus Kristus er frelstor, det har vikast ikke. Og tror han sier at han er frelstor, men så det heter hva vi lønene, hva vi tjenestene til åkken, hva får vi åkken, og hva gjør vi det som får vi åkken til himmels, lønene. Ja, hon prøyer tja broren leser vidt, rettvis og versk, prøyer broren at han kommer, også det kan kunne vite til. Men så stender det her om gott, silver og dyra støyner, og hese tåler elden, hva taler det så om? Godle taler om det goddomlige, det virusmikla, som vi måtte, eller hjelp, eller andans, som ujakom bor, kunne dørmette god vi. Hetta tilfelle vi kan bytja vi tilbyan, undran, og takk til hans herre for hver han Størrløyka, tign, goddomløyka, skapande måte, at han skapare i heimsens, rattvise, og høylaløyka hans herre. Hetta det godle som sannon har gode til i okra liv, i okra tilbyan. Alt det som jeg kjenner han, hver han og vi hotisjen av hesen undrast av det, og tilbe han, og takk han for det. Ta betjen vi godle. Silvere og skriftene, som vi kjenner til, taler om endeløsningene. Og her vil vi pøyke jo av, det som Herren Jesus har gjort for oss. Så hettar at han leis kjøpt i okkon, vi dyra blå og søgnon, og her som tilfærer noen, kunne bytja vi, ta i vidt, vi sier her, vi takksemme, og bare må avsanne at vi standa og gjerne skuld, eller jeg kan omgang til takka honom nå mykje for frelsene. Og for hans bjerginga mer, ta vidt, vi har takksemme skuld, kunngjera, så leser om dikter hans herre, Peter tar om at vi åkna folk, kunngjera dikter hans herre. Kærløyka, nøye, miskon og frelse hans herre. Ta bytja vidt ved silver, ta vidt fortelje øren om han, så tenk om man kjenner han. Og dette kommer gjøre bæge i akkurat livet, etfer og år. Ta kun gjøre om så underfotle og dyrabber og frelse og alt dette som høyrer til nøye og misko. Og så kommer vi til at det var godle, ventemøter gode, ferien, så silvere, og bytja av tog, ta vi kunnskje om det som Herren gjør for okkon, og takk honom for alt dette. Og så det gymstøynene. Og vi kjenner etter at en gymstøyner som i myskre, går se han ut. Han sa slett ikke, ja. Og langt her, så gjør det etter. Så dyre støynene, gymstøynene, tar tale om hvordan vi kunne bytja, altså ta bytja av taimon, ta endurspekla vid dyrt Kristus her og liv i akkurat. Ljøset kommer av en gymstøyn, og vi brått i her og suttje alt det vekra, bare gymstøyn i sjolvan og ljøsbøydist. Så ta vi endurspekla dyrt Kristus her og liv i akkurat, bera avvokst andans, og hetta at mal akkurat, og ikke akkurat liven, at lujtjas herran, Jesu, møyr og møyr, og det kjent av sinnele i hans herre. Ta bytja vidt vi dyr og støyn. Så då är alltid så mättale gott att man nämner eller skriver det akkurat till dig i Korint. Jag är inte mindre bruk för din dig, men detta visar att man kvart det att snurr sig om det var så själv upptidsen och det gjort. Så det hit som man tar som vi kunde bytja vid träje, hatje och holme. Och vi känner att detta bränner. Og det tok som et tre, det som avhåvers kan si av visning, det at dette alt nekka som hever vært livant. Det treje, tar vi ta oss om tre, så det dett timpor,
Som ena forstod i livande vakstra. Hetta sipar til te, som vet i holdlig er meg, og i min egnu styrk, røyna gjerra for herran, men som i røynt å være, til at alt kjem til alt, å deg versk. Og i ångan andelen avvøkst, og lov kunne fremja. Tog det mot hold, så kan det suttja så vekkert ut. Men til gjørst, i holdlig er meg, så til trei, til tåler ikke røntene, til har ikke løn for til. Det kan opptake øyland ekva tog, tja mera, tjokk. Hodj, talar til så vi gjør til tess å mette holdlig og naturåkere. Vi leser det her høyte, ta i bokeren er god til tarra. Ta i bokeren er god til åkere, vi tror at det er tog som er hjørne er, og ikke det tog som i himmelen er, bytja vi til hodj. Så ta i bokeren er god til åkere, til ikke bare tøytningeren etter vi eta, men til å mette som vi skilja, åkere holda, munner, som er spent på her nere, som er med å gjøre, og så gjør. Og så kommer det til Holmen. Holmer talar om en farnadord. Her eker en stav så vekker og goler, svartja er vi som tunga, bakt og øksenon, fotler av kottene. Nå er Holmen avskåren, og stærrator og innan taumor. Hetta talar om at han ikke liva i eimukt, eller emjugløyka, og vi bakte gjørste for gode, men søkje okkar egna høyur og dord, bytja vi til svigalien til fær. Og som jeg som fører noen, tar det vi rønt, jeg kan si at det fotar av det, brenner bare. Og så er det hvordan mestarlige god virkar, og hvordan det er flott i vil til i Korint, at hette det, som det snurr seg om. At ha bytja, vi til retta tilfærene, så vi tjenast okkara til å bli avvokst, og herre vi døy med. Og så hoksa jeg at det neste er nevna om nøygavnar i Korint. Og vi så ikke her hvordan han innskjer at få eget høyre fest av herran, og til å snurre seg om her, og i øtlenes ned. Og da så kommer til nøygavnar, vi kan si at det her er okkara personlige liv, hvordan vi bytja liv i okkara, som det avvirker alt som vi gjør. Men da så kommer til nøygavnar, nå hevder vi nastan at det er mine syster, eller min brøver, min nøysysken, og i herran. Og da også det kan nøygavnar, så begynner vi i kapittel 12. Og jeg husker her at vi skal feste oss vi hva han gjør til hver vi. Hva meginreglan, endamalet, og hvordan virkar dette vi nøygavn. Hva atlanden vi taimon. Og i kapittel 12 her legger han at det grunderleis med i regla 9-4 hvordan dette vi nøygavn Og han nevner nekrar her, men så ikke flere er nevnt av skriftene, og kanskje hoksa vidt om nøygaver ofta som så kjønnelige. Man glemmer at her som ikke kjønnelige. Men det så ikke tydelig her, at en nøygave som minne kjønnelig enn en annen, hun ikke minne verdt. Tvers med til at det ikke støva. Så den nøygaven av hjelpa, kanskje sette mån til nøygavene til øyne som taler oss år, eller kjønneliggjør, eller hva vi kan nevne, så kunne vi som mennesker hokse, ja, nei, det så ikke vi til her. Og i 4 Korinthere 12 og vers 4, nøygavene er imiskar, men anden er den samme, tjenesten er imiskar, men Herren er den samme. Kraftergjørende er imiskar, men god er den samme, som virkar alt i ødlån. Men øynene og kvarjon ver oppenbering andans given til det som gagnligt Så las for øyne given
Visdomstala vi andanon, øron kunnskapartala etter sama anda. Øron trygg og i sama anda, øron gaver grøva og i sama anda. Øron gjera kraftagerer, øron profetagaver, øron døma andar, øron imislu av tungotal og øron utledja tungotal. Alt detta virkar hin øyne og sami ande som etter vilja søgnon byter øynon og kvarjon fyrir seg. Han grøyde ham fra at disse gavene til andegods som byter her ut. Så det er ikke sånn at jeg kan færre etter romangsten og så har ikke nekker hyttene eller hva jeg kan si. Anden byter øynene kvarjon ut og det er givner til det som gagnligt er. Det har et endamål. Og til sin samme anden i øtlenes ned, og han byter øynene og kvarjen ut for seg. Og det er også bare om halvstått som nøyganer som er nevnt her. Han har visdomstalan til at som Paulus hever, og til får glede av, at kjenne sannløykene, for innlitt og i sannløykene i åregods lærerne. Og dette vi kunnskapartale, som Paulus øysene heier, at han kunne vise at han hvordan disse sannløyker gjør slanverløyker og løy i okkara. Vi kjenner dette til måneder av vita nekka, og etter så gjørst verløyker okkara løy i etter liv etter tog. Og så nevner han etter her trygg, og til trygg har vi kjenner personer som har haft en veldig trygg for å gjøre stor versk. George Muller er nevnt og så gjøre. Personer som suttje har haft en nøyegavne trygg. Vi trygg var, har alle frelse, men øren trygg. Og så gav det gruva til oss etter at lese likamlige sjuko, og så kraftagerer, kraftagerer som kjent og som er apostlen Peter og Paulus at svarta dukar og anna kunne grøva mennesker og rekke til andre ut. Og så heter vi tungotala, det her kjent fremmat mål, tåsa her å gjøre det som ikke har lært, eller som ikke har lært, å kunne utledge eller tåsa til. Men alt hin øyne sammen i anden. Og så kommer en annen grundgjøving som vi kan si setter dette i en skipan som vi velkommen skilja til dette til han sier ans og likamir ått og nekva limer. Men alle likamsins omdrar så nekver til vår ått likam så øst med Kristus. Tog vi øyne anda var vi jo ødel døpt at vi er ått likam. Anna hver for nå er jøter eller grikkar, trealer eller frals, og vi alt finnes jo øyn anda at drekka. Så han sier at vi anda gods, til å komme til trygg for han, ble vi døpt til å være åkt lika. Og Kristus høyt så ikke er stans. Og nå også bare ikke sånn kjøttvisen her, men vi skilja, han grøyde han fra, at likame har jo imiska limer, og så imiska limer har imiskar funksjoner. Og så er det til vi gavene som anden byter ut, og så er det til vi okkara tjenast. Og for tøyna skild så får jeg bare at sypa til dette her at fyra pesbra og fyra tutjo og viser han at nøygavner er givnar til at tjena øron vi. Så jeg finner en nøygava, så er det ikke til at tjena meg selv vi. Han til å tjene øren vi. Og han sier også bøgnløyes vi tar i Korint. Han sier det 2 i kapittel 20. Og hver 4 sier han «Ønsken søker sitt egna, men øyne hver nasta». Så vi skiljer hva det er som har drivet her. Og i sånn her. Og i kapittel 14 sier han «Såleis øyne tikkun, ta i tikkun tro etter en andalige gavon, lete til at ta være samkomne til oppbygging til drøyne å få at her så ryklige. Og som leste jeg kapitlene her,
så jag vet att som Paulus väntar att till det vi tungetalene att jag tajmon så det utlat till vara en troan var inte en status eller vad det var vi säger tungetalene och Paulus väntar till hade ju säger att jag vill förtala tala 5 år vid på en 2000 tungon och han vet inte det men han säger till nage gavnar till att tjäna öron vi och vi kom in här hos Kristus han som bygger samkomna og som man ser vet det at tykkon skal ikke mangla altså nøygaver til dette som Kristus har holdt vi det å bygge samkomsøyna og i Jesus som han bygger som leser ærastene her er Kristus hotsteineren så profetene og apostlene og så vi og vi ødel vi og er som bygning gods så for at enda hettar og skundtaken over til opprøsene så jeg vet at råten til at det her til å være tørre kjølsakene eller kjølgøske og Paulus sier at det til at henne øren vi det kommer til nøygavner lovtekkere bytter vi tog som tåler røntene elden at det herren til det kommer til wisdom heimsens til dårskapet for god. Kapitel 15. Jeg kan også som jeg bare nevnt 2 ting i samband med opprøstene. Han begynner så i kapitel 15 og vers 8. Jeg setter framfor tikkun brøver evangeliet som kunngjørte tikkun som til øysene tog vi som til øysene standa ui som til øysene være frelster vi. Så sass som det halda fast i årene og i kunngjørte tikkun til ui annars troet det til ønskjes. Til lærte tikkun som hitt fyrsta til som i øysene hei tidsi vi at Kristus døye for synder okkara etter skriften om at han var gjerravur at han røys opp 3 dagen etter skriften om og at han var sattur av Kefas og sønne av 12 så han var sattur av mer enn 500 brødron og sen og så framveis. Opprøsningen som Paulus nevner det her at Kristus ikke risen opp så alt dette til ønskjes som vi tryggva. Det stender og fettler og uttøy. Så einfalt det er, og øsne så selvsagt. Men så sier han, men nå Kristus risen opp. Og han grøy så fra hvordan vi tar bæge samsværer vi årgods, og det var livande vittne på dette, og i rikvivus, og så sier han enda at, og sørst i sånne helene, så kom ikke alvor, jeg så ikke, herre Jesus. Men han risen opp. Som han sier, men nå Kristus risen opp. Og så gjerne grøyer han fra at som har vært en erbjøring til å ta med Korint, hva så vi likhamn og kommer, eller likhamn jokker. Og han grøyer fra at vi tar imisk likhamn, vi kjenner til det imisk likhamn her og gjør om å takke av fisk og så gjør, som ekna til å omstående til å det er likhamn som vi tar nå, det ikke det som fer høy med dårdene. Det er ombrøtt, og vi får dårdere likhamn som høsker til det. Og så tar vi kommet til versene 1,5 og 2,5. Ta lesa dette her. Jeg sier til en landamal, vi skulle ikke ødel sovna, men vi skulle ødel ombrøytas. Det vil si, en ombrøyting for fram vi okken ødelen. Ta vi vært dårlig gjør til å få akkurat dårlig lika. Og det er øyne nå, i øyne ekna brakt, vi en søgnast av luren skal gjøva, og en deg skal rysa opp, overganslig, og vi skulle ombrøydast. Vi lesa om lurar i skriftene. Hesen luren som Paulus sier til her, at han ramverste herna var lur. Og jeg halte han så spennant. Han hodet ikke med. Ta jo og han ramverste herna var luren ljøve, så var det så at første før han blåste, så var det vakne. Nå oppfæringar tog.
ære for han blåste, så var det gjør det kan til røyer. Tredje for han blåste, nå færre vi det. Nå marsjerer vi det. Så da jeg nevner den her luren som skal gjøre, den søgneste luren, til dette er at den søgneste luren gjør, ta færre vi det. Vi leser om lurer i oppenberingen kjeiteldømme som en lur som i tøy og så videre, som helt annen lur. Men hesen, jeg har også med det her, at han nøyter etter disse myndene hvis den ramverska herna var luren. Så kan du også, når gjør han første fer og ærefer? Vi så ikke at han nevner i begynnelsen av kapitlen her, hette er Kristus døye for synder okkar. At han var gjerra og røs opp at. Kom du også akkurat at det er en lover. Og hva hendte i åren? Han kom inn i denne heim, var føtter, som det var profeteret om framan undan. Det er sånn heimsens frelsar. Så det er kun gjør for øtlen, han sier vakne til øtl menneske. Herren er føtteren i heimen, til suttja til stedfest. Da neste han gav lyset, og gjør av vår, røys opp at, gjør det ikke klar, han kommer at. Og så heter det, at den søgneste herren var luren ljøver, nå er det, nå færre vi det. Som han sier, og dette har han framan undan grøtt heimen i Thessalonika fra 4 og 17 brev og sånn. Og det hender i øynene nå, som han sier. Og vi sier her at det som hender til han, da han gjør seg ned i luftene, er at de røser opp, og at de, eller vi som livet, vil ombrøtt i øynene nå. Og så greier han fra her som vi er. Så dette er en lite synder at vi som vil vidtgjørst og Korinthbrevene, og som han ikke tar vi og sier, vi som imenske myndene brukar at vi må vakna, være klar, då vi hentar tøyen med øyne i avmarska, og så luren for å ljøva, og så færre vi det. Hvordan vil det ta å komme og standa for herren? Hvordan vil det henne stakka ta for hånden, vil det løn, og måtte god drive jo til at vi og i livet okkar bæge vi tar en avbjørn ved hava og hetta vært her i Korint vet du sånn at han og nekva tøy er velkjent at det er eller kjent òsne det at alt avbjørn sitt liv men jeg vet ui hesson kunne være så gymsteinane som endurspekla dikter nøye kærløyka frelseversk herrens. Amen.